Håndhevda stolt og står bak tidenes platelansering i Norge, og for 20-åringen som er siktet for kirkebrannen i Bergen, har fengselsoppholdet vært en del av prisen. Han bløffet på seg kirkebranner i fleng for å få blest om musikken sin, ble det hevdet på en improvisert pressekonferanse i Bergen Tinghus i dag. Vi har jo tydeligvis klart å få den PR her. Det var kun PR på platen her? Ja, selvfølgelig. Det har vi jo klart ganske bra også. Men angrer du på at du gikk ut på den måten? Ja, det får vi se. Det merker vi. Ja, foreløpig andre. Kunne få sånne konsekvenser? Jeg hadde jo forventet et avhør, og hvor kunne forklare at dette var bare blest om musikken. Og det ble jo litt mer alvorlig da, tydeligvis. Politiet har jo... Litt mer. Men foreløpig så angrer du ingenting? Angrer? Hva skulle angre? På at du har lansert denne platen på en spesiell måte, hvis det er riktig det du sier. Det jeg må jo absolutt si at det har vært en ganske bra reklame. Jeg vil jo si at bedre PR med mindre utgifter kan man neppe få. Men er du optimistisk med hensyn til sjansene dine i retten? Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke noe... Altså, politiet hele tiden peser om at hvis at rettferdigheten skal seire, og hvis jeg skal tro på dem, så må jeg se optimistisk på det, for å si det sånn.